pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 11 av podcasten Pedagogisk intelligens. I dag vi så heldige å få med oss Christian Sørby Larsen. Velkommen, Christian. Takk. I en tidligere episode så var jeg kanskje litt sånn vel overoptimistisk I forhold til at det var en god ting at nå kom ChatGPT I Microsoft sine tjenester I forhold til personvern. Og da var du I en dialog på Facebook-gruppa vår ChatGPT Norge, og da tenkte vi at det var viktig å få inn en litt mer kritisk røst, og vi har egentlig I samråd med deg, dette må være litt sånn Tante Sofie fra Kardemommeby I dag. Aller først, Christian, kan du fortelle litt om deg selv og om jobben din? Ja, det kan jeg. Takk for at jeg fikk komme. Det veldig, veldig fint. Christian Sørby Larsen, akkurat nå så jobber jeg I KS. Jeg har jobbet I KS I 3 år med personvern og informasjonssikkerhet. Det et prosjekt som heter Skodesekk, og I dette prosjektet så har vi lagt ut veldig mye ressurser både til skoleeiere, skoleledere, men også nå etter hvert til lærere og andre for å hjelpe til og bidra til at personvern og informasjonssikkerhet kan ivaretas på en bedre måte. Før jeg begynte I KS etter pandemien slo inn I mars 2020, så har jeg jobbet I mer enn 25 år I Bærum kommune og har stort sett alle de årene drevet med digitalisering og hadde blant annet prosjektlederansvaret for NTN-satsingen på nettbrett I Bærumskolen fra 2015 til 2020. Så det kort fortalt det jeg har drevet med, og så har jeg da skolebakgrunn også og jobbet som skoleleder og lærer. Ja, men da... Eva Brattvold I dag, selvfølgelig, som alltid. Og Eva, ta og still litt disse grunnleggende spørsmålene om personvern. De tror jeg vi må på en måte... Disse rare forkortelsene. Ja, jeg tenkte det. Kanskje du, Christian, kan være med på å belyse litt, fordi det jo masse forkortelser som dukker opp I forhold til dette med personvern. Ja. Og for å dra opp noen av de, så tenker jeg det at GDPR jo et begrep mange har blitt kjent med, men vi skal kanskje forklare det litt. Det samme med DBA. Og så har du noe som heter DPIA. Ja. Og så har du I tillegg noen andre ting som heter SLA, for eksempel, og sånt noe, som ikke har så mye med personvern å gjøre, men som har... mer med informasjonssikkerhet og I litt bred forstand å gjøre. Så hvis du kan belyse disse begrepene litt for de som hører på. Ja, GDPR en europeisk forordning. Den står for General Data Protection Regulation og en lov som trådte I kraft I EU-området I juli 2018. Den slo inn og ble en del av norsk personopplysningslov samtidig. Det strammet inn ganske kraftig på lovverket når det gjelder personopplysninger, og det som jeg mener veldig bra med GDPR og den norske personopplysningsloven, sånn som den fremstår I dag, at den har hele tiden hver enkelt registrerte rettigheter I øyet, altså hver enkelt elevs rettigheter som det aller, aller viktigste. Det ikke så viktig hva kommunene eller de som skoleleder eller skoleeier eller hva det nå vi holder på med, driver med egentlig, men det hva det vi driver med har å si for hver enkelt elev. Ikke for elevene, men for hver enkelt elev. Det mener jeg veldig bra med personopplysningsloven som GDPR. DBA en forkortelse for databehandleravtale, og rett og slett en avtale mellom for eksempel en skoleeier og en leverandør, det kan være læremiddelprodukter, det kan være store plattformleverandører, der de inngår en avtale som skal være enkel og forståelig for alle parter, og som skal kunne følges opp når det foretas endringer. DPA, det kort og godt på norsk noe som heter personvernkonsekvensanalyse. Før du tar I bruk en løsning, så skal du gjøre en personvernkonsekvensvurdering. Og der skal du blant annet ha med som bakgrunn I loven elevene, foreldrene og lærerne for å finne ut av hvilke risikoer står vi I møte med å ta I bruk denne løsningen. Og SLA jo det som på engelsk heter Service Level Agreement, og som du sier på informasjonssikkerhetsbiten, og handler om hvilket nivå servicen fra leverandøren skal ligge på. Så jeg vet ikke om det var kort de begrepene du hadde der inne nå, Eva. Det I hvert fall korte og forhåpentligvis korte eller enkle og klartalt vurdering av de.
Ja, og det som da saken, bare liksom så vi slår fast det, slår inn litt åpne dører kanskje, det jo da at når man tar i bruk en digital tjeneste, så må man ha disse tingene på plass. Man må ha en databehandleravtale, den skal ivareta GDPR, og man skal også gjøre en analyse av denne tjenesten, altså konsekvensene for personvernet på den ene sida, men også og da vil det vel handle mye om at man skal se står de opplysningene jeg gir fra meg, står de i stil til verdien av den tjenesten jeg får? Ja, det ganske riktig. Og det som viktig her å huske på at det en sånn et løp som litt viktig å ha orden i sysakene på, og det at man begynner med å gjøre det man kaller for en innledende vurdering. Det vil si at man begynner å vurdere om dette her noe man trenger, om det i det hele tatt mulig å ta den i bruk, og hvis svaret på det ja, så må du gå videre til en risikovurdering. Nå har jeg gjort den risikovurderingen, og det faktisk ganske gøy, og jeg har gjort det mange ganger med elever, og da får du frem risikoelementer og faremomenter som helt utenkelige i ditt eget hode, men som en gammel mann som pusher 60, så det ganske greit av og til å ha det perspektivet at dette her gøy. Elever fine, elever ser ting vi ikke ser. Og når du har gjort den risikovurderingen, så må du gjøre en personvernkonsekvensvurdering. Og når disse tingene på plass, og du har sjekket det ut, så gjør du en databehandleravtale. Så det gjør du til sist når du har på en måte bilder over hva løsningen gjør. Og så må du passe på at det å gjøre en personvernkonsekvensvurdering eller en ROS eller en databehandleravtale, det ikke en engangsaffære. Det en kontinuerlig prosess, og det må følges opp. For noe av det som Magnus snakket om i begynnelsen her, dette med at ChatGPT integreres og gjøres som en del av andre tjenester, det noe av det mest utfordrende for de som driver og skal passe på de løsningene vi dytter ut i norsk skole, nemlig de endringene som skjer, for det da det virkelig begynner å brenne når man gjør disse tingene her, sånn som vi erfarer det. Så det du sier nå, Christian, egentlig litt sånn at selv om man allerede har en databehandleravtale på plass, når det kommer nye ting til, sånn som i dette tilfellet her, at man integrerer kunstig intelligens i programvare man allerede har kjøpt lisens på, og man har en databehandleravtale på, så anbefaler dere, eller pålegges det, at man skal gjøre den jobben på nytt. Nei, det pålagt, du er nødt til å gjøre det. Riktig. Og hvorfor Da det? kommer vi jo til den utfordringen da, Christian, som da at nå det jo på moten med kunstig intelligens. Det kommer overalt. Og da jo den balansegangen mellom å la elever og lærere prøve det ut, kontra å ha personvernet på plass. Hva tenker du om fremgangs... Hvordan bør Skole-Norge gå fram for å gjøre dette på en ryddig og ordentlig måte? For å kunne ta det i bruk. Da har jeg lyst til å svare på det med et bilde på et annet område, og det handler om når en eller annen importør av matvarer eller en eller annen produsent av matvarer skal lansere et nytt produkt på matvaremarkedet til oss voksne og barn og unge og vet ikke hva. Så det så mye reguleringer og så mye skranker og greier den må gjennom før den kommer ut i butikkhyllene. Mattilsynet skal sjekkes på E-stoffer og jeg vet ikke hva, og det skal kartlegges og det skal forskes på. Hvorfor gjelder ikke det samme for digitale løsninger? Vi nødt til å gjøre disse tingene her før vi tar i bruk løsninger. Og det grunnleggende sett handler om, det det som ligger nedfelt i personvernet til den enkeltes elev, om rett til frihet og rett til privatliv. Og det nedfelt faktisk i Den europeiske menneskerettighetskonvensjonens paragraf 8 og i Grunnlovens paragraf 102. Og det som vi står i fare for å gjøre hvis vi ikke har på oss personverninformasjonssikkerhetssatten på en ordentlig måte, så risikerer vi på sikt å både bryte hver enkelt rett til privatliv og personvern på en måte som vi ikke egentlig overser i dag. Og når vi sier disse nye løsningene som kunstig intelligens og andre ting som kommer opp, så det fantastiske ting. Men for at vi skal kunne bruke disse fantastiske løsningene på en god måte, så må vi faktisk ta oss tid til å sørge for at vi vet hva det vi eksponerer og hva vi setter i verk før vi tar det i bruk. Det mitt hovedanliggende. Ja, så det du sier, det det her at nå, selv om dette kommer som en del av, altså blir integrert i en pakke man allerede har,
Hva tenker du at man skal gjøre da? Må man sperre tilgangen, eller skal man du, la den ligge der og samtidig jobbe med konsekvensanalyse, for eksempel? Du må spørre den til du har oppdatert den personvernkonsekvensvurderingen du har, den risikovurderingen du har, og den databehandleravtalen du har. Og når du har gjort det, og du har funnet ut at denne risikoen for å ta dette i bruk innenfor min appetitt, så kan du ta den i bruk. Men det betyr også at det man da skal vurdere, det konsekvensene for personvernet. Ja, det er personvernkonsekvensvurdering, det er det heter. Ja. Og det er litt av de tingene der som er så, altså et av de eksemplene som jeg synes er ganske interessant, det er jo det at for det første så er det jo sånn at kunstig intelligens, de driver jo med, altså da driver man jo med profilering og man henter inn store mengder data som man bygger på videre. Det er jo hele grunnlaget for kunstig intelligens. Men når man da i tillegg kobler det på andre tjenester som driver med annen profilering, sånn at du får sånne store datasett, det er da vi virkelig får noen datamengder som det er veldig viktig å ha oversikt over hva gjør, hvor de lagres, hvordan de behandles, selges de videre, alle disse tingene her sånn som man er nødt til å ta tag i når man da går i gang med denne type store løsninger som kunstig intelligens. Og det er jo en egen artikkel i personopplysningsloven og i GDPR som er artikkel 22, som langt på vei går ut og forbyr bruk av dette her, som vi er inne på et veldig, veldig, veldig skummelt område egentlig, men veldig spennende. Og jeg mener jo at det som vi har sett nå med ChatGPT og OpenAI, det utfordrer vår sektor, altså skole, opplæring, vurdering på en måte som jeg mener er grunnleggende bra og som vi har trengt lenge. Og hvis vi klarer å få dette her på plass ordentlig, så tror jeg det kan bli skikkelig bra skole fremover. Men vi må huske på at det må rammes inn, og det må være ordentlig ivaretatt for hver enkelt elevs rett til privatliv og frihet. Ja, men når man nå skal i gang med dette her i de mange kommuner i vårt langstrakte land, så er det jo sånn at kompetansen på å vurdere er veldig varierende utifra holdt på å si, hvordan kommunens størrelse og holdt på å si, hvem som jobber der. Det er også et tidsaspekt, for eksempel. Man er jo, når ting kommer integrert til løsninger, så er det vanskelig å sperre ut bare deler av en løsning man allerede bruker i læringsarbeidet, for eksempel. Hva slags konsekvenser vil det ha at man tar det i bruk uten at man har disse tingene på plass? Ja, det er jo noe av det som man bare ser, er jo det at altså for det første, det du sier der med at ikke man har de sperrene på plass i løsningene, det er jo faktisk også regulert i lov. Det her, vi snakker om hva som er regulert i lov, og det stilles veldig strenge og veldig klare krav til innebygd personvern og personvern som standardinnstilling i personopplysningsloven. Så da er det jo den produsenten som har et problem, ikke du som kjøper tjenesten. Da må du faktisk si til din leverandør at da må du sørge for at dette er på plass, hvis ikke de har det. Og så til dette her med hvilke konsekvenser de kan få. Vi møter veldig ofte det at jeg er ikke så nøye det der med personvern, jeg er ikke noe skjul allikevel, men det er jo ikke det det handler om. Det handler om hvordan data av, om og med der brukes og settes sammen og kan brukes og selges. Og det er de konsekvensene på lang sikt som vi allerede nå er nødt til å være veldig, veldig nøye med og ta på det største alvor. Og vi vet ikke hvordan dette her blir i tida fremover. Og et scenario som jeg har lyst til å nevne for dere, det er jo et scenario som handler om at veldig mange skoleeiere der ute nå, de kjenner jo veldig godt til elever som gikk i skolen for 20-30 år siden, og som kommer tilbake igjen med advokater og saksøker kommunene for manglende opplæring. Så må skoleeierne og skolelederne langt ned i arkivene og finne dokumentasjon på det de har holdt på med. Det vi kan se for oss om 20-30-40 år frem i tid, er at elever i dagens skole vil kunne saksøke skoler og skoleeiere for å ha generert data av, om og med de som er kommet på avveier og som gir konsekvenser for deres liv senere. Og vi må huske på det at de aller fleste elever i norsk skole, de har ikke samtykkekompetanse, de kan ikke samtykke til dette. Vi må bruke et behandlingsgrunnlag som det er, altså en lovhjemmel som handler om at det er en lovpålagt oppgave. Og hvis vi
roter det til, så står vi i fare for å få en nedkjøling. Vi kommer til å få en enda større negativ holdning til digitalisering, god digitalisering, enn det vi har i dag allerede. Dette her er min veldig klare melding er at dette her er den største trusselen mot god digitalisering overhovedet. Blås i skjermtid og blås i alle disse tingene som har vært oppe på stråling, jeg vet ikke hva, det blir blåbær i forhold til det vi står overfor hvis vi ikke tar tak i dette nå. Ja, Christian, hvis vi skal tenke på bruken da, og hvis, vi nå skal, hvis du skal være hoveddommer, og vi har bedt deg være tante Sofie i dag, så betyr det i praksis at vi rett og slett må sitte på gjerdet fremover, og at det ikke finnes det noen ChatGPT-tjenester som du ser for deg mulig å bruke mot sommeren 23, høsten 23, eller vil denne behandlingstiden ta så lang tid at vi fortsatt må sitte på gjerdet? Det kan godt være, jeg vet ikke, men poenget mitt det at det en veldig umoden teknologi. Den kom 23. november i fjor. Det var da den ble lansert en versjon 3 eller 3.5 av ChatGPT, så vi snakker om en teknologi som ganske ny, og den har jo tatt av i rekordfart. Og jeg jo også der at jeg ser at dette her vil elever bruke på privaten, men det jeg ser at hvis skoler og utdanningsinstitusjoner skal begynne å pushe bruk av dette her i regi av dere selv, så får de et behandlingsansvar. Og da må vi bare, da må vi si at da må vi sørge for at de prosessene og de prosedyrene som da må på plass, må også være på plass når det gjelder ChatGPT. Vi må ikke komme i en posisjon der vi logrer etter teknologien. Teknologien, det vi som skal styre teknologien, det det jeg mener jeg viktig her. Og ja. Da må disse tingene på plass. Men et par nyanser av dette går på da, for eksempel nå når Microsoft lanserer Learning Accelerator, altså små programmer som bruker kunstig intelligens i programvaren. Må vi da egentlig i praksis kjøre en, som du sier, en ny runde med personvernløsninger, hvis vi ikke klarer å slå det av, de nye funksjonene? Så det du må gjøre da, hvis ikke du klarer å slå det av, så er det i dette tilfellet Microsofts problem. Det er punkt 1. Punkt 2 er det at du bør ikke gjøre hele prosessen på nytt, men du må gå inn og se på den løsningen, og så må du se hva gjør akkurat denne løsningen her med elevenes personvern og informasjonssikkerhet. Hva gjør den? Og så kan du da eventuelt si, ok, dette er innenfor, eller to, dette er utenfor, og hvis den er utenfor, så må du da enten be leverandøren skru den av, eller så må du finne en annen løsning. Men kan vi, et annet sånn problemstilling som ofte dukker opp, det jo at man sier da at i og med at vi bruker feide, så vi sikre på en måte i forhold til det at hvis man, så lenge man logger på en tjeneste med feide kontra det å lage en egen konto, da vi innenfor. Det jo noe som ofte blir uttrykt. Kanskje du skal avklare den? Ja, det ikke riktig. Feide er et fantastisk system som kan være et fantastisk redskap for å løse dette fremover. Og Feide og Sikt og KS og UDIR og Kunnskapsdepartementet og andre er veldig opptatt av disse problemstillingene nå. Og Feide kan være en del av løsningen, men løsningen og det alene seg da å si på at ja, men dette er Feide på logging, så da vi good to go, det ikke riktig. Det må bare slås fast en gang for alle. Og det sier ikke Feide heller. Det en forestilling som har vokst frem, og som ikke egentlig helt vet hvor kommer fra. Men dette her, som dere sier nå, hvordan skal alle kommunene gjøre dette? Vi holder nå på med i KS-regi å lage en DPA, altså en sånn personvernkonsekvensvurdering, som en pilot for alle landets kommuner som bruker Google-tjenester. Og da snakker vi om alt fra Chromebooks og helt ned til Google-søk. Og det fordi at vi ser at dette her så store og tunge prosesser at mitt prosjekt, Skolesekk og KS, har bestemt sammen med Bergen kommune at vi vil prøve å gjøre en vurdering som de fleste kommuner kan ta til seg og tilpasse sin egen bruk. Og komme bedre ut av den andre enden med at de har personvernkonsekvensvurderinger og risiko- og sårbarhetsanalyser som på stell. For det vi vet det at dette her et område som det veldig lite på stell. Og det lærretet vi prøver nå å begynne å bleke det, vi bare så vidt i gang med. Det her et prosjekt, en pilot, som vi også ser for oss at vil ha stor overføringsverdi. For eksempel andre plattformleverandører som Apple og Microsoft og andre. Sånn at
Nå har vi valgt en løsning. Vi har valgt å begynne å spise en elefant fra en kant av gangen, og denne gangen så heter det Google. Men mye av de samme utfordringene som gjelder for Google, gjelder for Microsoft og for Apple og for andre løsninger. Gå helt ned til løsninger som står på Amazon webservere for eksempel. Akkurat det samme der. Sånn at vi er alt av skytjenester må vi på en måte prøve å finne løsninger på som man kan løse, som man kan vurdere på nasjonalt nivå. Fordi det som vi fra vår side ser for oss at er viktig å poengtere er at å gjøre disse omfattende vurderingene i 356 kommuner og 11 fylkeskommuner, det er helt vanvittig bruk av ressurser, og det er veldig kostbart og krevende. Ja, men så bra. Da en nasjonal, i hvert fall veileder, som man kan ta i bruk for dette her. Tror du at man kan se for seg at det blir en nasjonal godkjenning etter hvert også, sånn at den enkelte kommune og fylkeskommune slipper å tilpasse det til seg selv? At vi sier at det i Norge, på en måte? Altså det vi vet jo det at godkjenningsordningen forsvant vel ut i omtrent 2000 eller sånt nå, fra utdanningsdirektoratet. Så de vil være veldig forsiktige med å gå inn igjen med en sånn godkjenningsordning, men en form for sertifisering eller en form for vurdering på nasjonalt nivå, altså sånn type trafikklysmodell. Og disse tingene her vet jeg at det diskuteres og at det utredes hvordan dette her kan gjøres, og det Også veldig spennende å se om den nye digitaliseringsstrategien for barnehageoppvekst kommer til å svare ut noen av disse utfordringene, for vi vet at det ble spilt inn veldig mye på dette her fra både utdanningsforbundet og fra foreldre og fra kommuner og andre, at det er personvern informasjonssikkerhet som er det aller mest krevende, og det håper vi selvfølgelig at kommer til å og komme frem da både i digitaliseringsstrategien og også i handlingsplaner og tiltaksplaner i etterkant av den. Men hvis du nå er skoleleder ute på en middelstor skole et sted i Norge, hva er det første denne skolelederen bør gjøre? Nå er det jo skoleeier selvfølgelig som er det den ansvarlige her, men du tenker det at jeg synes dette er spennende teknologi. Jeg har lyst til å teste dette ut i min skole. Ja. Hva gjør du først? Det du gjør først da, at du sier at det skjønner jeg veldig godt. Og så har Skolesekk laget en ressurs for de som har lyst til å bruke en ny løsning, som de på lærernivå kan gå inn og besvare. Og som er forsøkt formulert på et vis som gjør at lærere forstår hvor viktig det er med dette her med personvern og informasjonssikkerhet, som ligger på skolesekk.no, og hvor de kan gå inn og sjekke ut ting, besvare ting, og så ta den med tilbake igjen til sin leder, som så tar den videre til IT-avdelingen, og så kan det eventuelt den prosessen begynne frem mot endelig godkjenning. Men ting tar tilgjengelig tid, og det er krevende. Men det er i hvert fall det første jeg ville gjort da hvis jeg var skoleleder, for de må være den skranken som man må over. Jeg har selv satt med da jeg var i Bærum kommune, så satt jeg og fikk omtrent e-poster jevnlig med og telefoner om at jeg må ha den appen, jeg må ha den løsningen, jeg skulle helst hatt den i går. Og vi leverte det ut. Men det er ikke greit, for du får et etterslep, og du får et heng, og du har ikke oversikt i det hele tatt over hva du har tatt i bruk og hvor de behandler personopplysninger, alt dette her, og så kommer du på helen, og så bærer det galt av sted. Og så kommer datatilsynet på tilsyn, og så får du bøter, og så kommer foreldre i etterkant, og så, altså det er så mye potensielt som kan gå galt her, og jeg ønsker virkelig at lærere skal få et rikt sett av både læremidler, kunstig intelligens og plattformer og det aller meste. Men at de kan være kreative og autonome innenfor en ramme av en sandkasse som er godt nok rammet inn, det tror jeg er viktig. At ikke de skal begynne å føle usikkerhet og utrygghet med at de eksponerer elever for risiko som de virkelig ikke ønsker, for det tror jeg ikke de gjør. Jeg tror det er den tryggheten der lærere trenger, og da må vi som på vårt nivå bidra til at kommunene kan gjøre det på et ordentlig vis. Kristian, jeg skjønner jo veldig godt hva du sier, men jeg nok en av disse litt sånn utålmodige lærerne som vil i gang, så jeg vil ikke bruke deg litt som sensor og tante Sofie nå, i forhold til hva som en realistisk horisont i forhold til å ta i bruk. Og
Ofte så har jeg kan ikke dette så godt som dere, men jeg har ofte lært at dette her med hvor dataene lagres sen veldig viktig. Altså hvis dataene lagres i Europa, så kommer du ganske langt hvis du får en databanderavtale. Akkurat i dag så det sånn at du må logge deg inn i tjenesten Bing fra Microsoft for å få tilgang til denne nye funksjonen med innebygd. Og du sa jo akkurat at det driver en undersøkelse av Google, og norske elever de har jo googlet i 20 år. Hvis denne tjenesten til Bing blir like åpen som det Google sin søkemotor vil det da være greit hvis det ikke noe innlogging at elevene bruker da denne søkefunksjonen med ChatGPT i Bing hvis det ikke noe innlogging? Nei, det jo ikke greit det heller, for at, altså, det jo akkurat samme som gjelder der som for Google. Altså, at du etterlater deg jo personopplysning i form av IP-adresse som og annen profilering. Altså, det jo den der skraping av data, det lokasjonsdata, det er IP-adresse. Alle disse tingene her som i sum gjør at du kan være med på å danne et bilde av det. Og det den biten der vi må være så nøye med, og det derfor vi har tatt med det brede spektret av ting vi skal vurdere i det Google-prosjektet vårt nå, det alt fra Chromebooks til Google-søk. Og det samme ville gjelde om du da hadde hatt det med sånne Surface til Bing-søk hvis du hadde hatt den andre plattformen. Hvis du da skal ta på deg spåhatten til slutt, og ta med deg Santa Sofie samtidig, ja. Når tror du at vi vil få den første tjenesten for det jo ikke noe tvil om at det veldig mye først rundt denne samtaleroboten ChatGPT om dagen. Hvor ser du for deg, og når ser du for deg at norske elever kan få tilgang til denne? Ja, det har jeg har ingen mulighet til å spå om fremtiden, det det aller vanskeligste som finnes, men jeg vet at disse prosessene tar tid, og jeg har min rolle å være frøken Tante Sofie, og da blir det egentlig opp til hver enkelt kommune, sånn som det fungerer i dag dessverre, å gjøre de vurderingene før de tar det i bruk. Og da det det som avgjør, og jeg synes ikke det noen god løsning, men inntil vi får på plass et nasjonalt organ som kan på en måte da gå ut og gi en for eksempel en, ja, et rammeverk for hvordan man kan bruke det, så det det som må til, og det vet jo du, og det vet jo Eva også, at det kommer til å ta tid. Så det eneste jeg kan si at det kommer til å ta tid. Jeg ville si i en ordentlig innrammet forstand et års tid, i hvert fall, minst, veldig optimistisk. Men da må vi huske på også det at ChatGPT under et halvt år gammel som publisert løsning. Man prøvde det også litt tidligere i Microsoft og Google-regi, det gikk ikke veldig bra. Og så har man prøvd å tilpasse det og gjøre det bedre, og OpenAI har jo gjort et stort stykke jobb, og jeg vet at Bard til Google også mye bedre innrammer nå enn det var tidligere, men samtidig så ser vi jo også veldig mange av de elementene i ChatGPT og i Bard som ikke er forenlige med det lovverket vi har per i dag. Artikkel 22 i GDPR veldig tydelig på dette dessverre. Ja, men vi kan vel kanskje da også se for oss at det faktisk kan bli litt ulik praksis i Norge, at vi vil få noen kommuner som gir tommel opp, mens andre gir tommel ned. Det jo i hvert fall det vi har sett tidligere. Ja, og det der med også, vi må huske på at vi har å gjøre med en særskilt utsatt gruppe etter loven, nemlig barn og unge. Og da må vi være veldig obs på og veldig, veldig oppmerksom på å ha den bevisstheten helt fremme i pannebrasken. Vi sikre på at disse dataene som nå elevene da omter ut, at ikke det blir brukt etterpå til å for eksempel profilere de i andre settinger inn mot andre løsninger. Og jeg vet jo at for eksempel som du nevner, Magnus, Microsoft har jo mange løsninger hvor man integrerer veldig mange ulike løsninger. Du har nå OpenAI inn mot Bing, og du har det inn mot Insights, så vidt jeg vet, og du har det mot Teams, og så videre. Og da blir det flater som skaper så store datasett, og så store mengder data, og så store muligheter for å profilere og vite ting om hver enkelt elev, som kanskje ikke hver enkelt elev vet om seg selv en gang. Og det er den, det,
det den problemstillingen vi nødt til å være veldig, veldig bevisste på når vi nå skal bruke disse tingene. Og så vil jeg bare igjen si at personlig så synes jeg ChatGPT og kunstig intelligens har et fantastisk potensial til å kunne gjøre skole både mer relevant og fra mitt eget ståsted. Så mener jeg jo at den diskusjonen som har vært i skolen om at ChatGPT er juks, er fullstendig feilslått, fordi elever fra møblerte hjem, og som har fått hjelp av foreldre og besteforeldre til å svare ut oppgaver, de blir berømmet for det, mens elever som kanskje ikke kommer fra fullt så møblerte hjem, og som bruker kunstig intelligens, blir anklaget for juks. Jeg synes det er et ganske bra bilde på hva kunstig intelligens potensielt kan gjøre. Og hvilket potensial det har. Ja, og ikke bare det. Vi har jo hatt en tidligere podcastepisode hvor Magnus har snakket om at han ser på kunstig intelligens som dyslektikernes beste venn. Ja, for eksempel. Og det er jo ting å ta med seg, men jeg synes dette har vært veldig interessant, Christian. Mange sider som har blitt belyst. Litt pekfinger opp, men det var jo bestillingen i dag på hva som måtte gjøres. Og så vet vi nå da at du holder på med dette spennende prosjektet, som kan ha overføringsverdi til andre plattformer. Det noen andre ting som man bør holde seg oppdatert på? Altså gjør dere i KS for eksempel noe mer? Du snakket om at du hadde veiledere. Det er det vi har utarbeidet nå i mitt prosjekt, dette skolesektorprosjektet, og der har vi jo da laget sammen med sektoren. Vi har en egen arbeidsgruppe i prosjektet vårt på 12-15 stykker som med der fra, og de strekker seg fra alt fra pedagoger til jurister og til teknikere som med å jobbe med dette, og vi har sammen utarbeidet mye ressurser som ligger på skolesekk.no, og det er da blant annet veiledninger, det er videoleksjoner, det er steg for steg veivisere med hvordan man kan komme i havn med en ordentlig anskaffelse, personlig konsekvensvurdering, disse tingene her. Det har vi utarbeidet, det ligger ute åpent tilgjengelig, det behøver ikke pålogging, det ikke noen personopplysninger som behandles der. Så det bare å ta ned og bruke. Og så også, har vi laget kartleggingsverktøy og veiledningsmateriell for alle grupperne, både skoleeiere og ledere, og nå kommer vi også snart til å lansere en ganske stor pakke for lærere. Og der går vi inn på blant annet, og der lanserer vi, det ligger for så vidt ut allerede, men der relanserer vi dette med risikosafari. At du skal gå på fysisk jakt etter risikoelementer på egen arbeidsplass. For personvern er jo ikke bare noe som skjer i det digitale. Altså personvern er jo overalt. Eksempelvis så kan vi nevne læreværelse med lister over barn med allergier. Det er jo et flagrant brudd på hver enkelt elevs rett til privatliv. Hva skjer når en sånn liste kommer på avvei etter at en elev har tatt bilder av den? Det er så mye som må tas hensyn til, som ikke vi har vært flinke til før. Og det er der vi, prøver å bidra til at vi når helt ut til hver enkelt elev, gjennom lærere, gjennom skoleeiere og ledere, og sånn som dette her for eksempel, og prøve å snakke det frem. Og det er ikke enkelt, for det er veldig mange som synes at personvern er like gøy som å se på maling tørke, og det er jo for mange akkurat det, men vi må prøve å gjøre det litt artigere og gjøre det litt mer forståelig, og innledningen din var nå med at jeg måtte oversette her, det er helt klart noe av det aller vanskeligste vi driver med, og noe av det vi er dårligst på. Det er stammespråket, det er skikkelig skumle greier altså. Ja, men det viktigste å ta ut av dette her er at personvern er noe vi må ta på alvor. Ja. Det kan være uante konsekvenser. Som ikke vi kjenner til. Jeg husker jo tidligere direktøren i Datatilsynet, Bjørn Erik Thon, han sa det så godt en gang med at man skal også ha dette med retten til å kunne bli glemt. Ja. Og det var ikke på en måte summen av enkel, eller det er ikke de enkelstående tilfellene i seg selv, men summen av de som kan føre til disse konsekvensene som vi kanskje ikke har helt overblikk over til å begynne med. Og det tror jeg kan være en veldig god slutt på dette her. Som sagt, en mann pusher seg 55 pluss. Alt det jeg holdt på med i min barn og ungdom, det er stort sett glemt. Den retten har ikke dagens barn og unge som driver med det samme som jeg driver med i min ungdom. Og det misunner jeg det ikke. Riktig.
Da sier vi tusen takk, Christian, for denne opplysende episoden, der vi må kanskje holde oss litt mer tilbake før vi kaster oss over disse nye tjenestene. Tusen takk for din innsikt, Christian. Takk for at jeg fikk være med. Ha det bra. Ha det.